Der Lågen møter Mjøsa, lover de to SV-politikerne kamp mot både dette og andre motorveiprosjekt i de kommende budsjettforhandlingene med regjeringen. Vi ønsker å omprioritere veimilliardene ganske betydelig. Når vi vet at firefelts motorvei er klimafientlig, det fører til mer privatbilisme, og i tillegg så er de arealkrevende og ikke minst svinedyr.